Hei sann, velkommen. Torsdag igjen. Beinkaldt i Oslo. 13 minus, jeg synes det kaldt. Det gusten vind. Og ute og ute av bitchet, hun ville ikke inn igjen. Jeg hadde ikke bånd på henne. Så det var, eller ikke henne, men han. Så det var jo mulig å få fakken og komme seg inn. Det var tidligere i dag. Så det er sol og skine. Skal være glad for det. Mye lysere. Og det er torsdag kveld, og vi skal prate litt ost, og som jeg lovde dere forrige torsdag, så skulle vi snakke om Roquefort i dag. Og det er jo spennende. Nå er det jo februar, kanskje ikke akkurat tida for Roquefort, det er kanskje mer på høsten og sånn, men ja, jeg synes i hvert fall det var noe spennende ost å smake på, som jeg tror de fleste av oss har et forhold til. Og så er det vel litt sånn med de fleste av oss at Roquefort. Vi spiser det vi får, og da er det kanskje den de fleste kjenner papillon, altså sommerfuglen. Som vi kan finne i stort sett alle butikker, ikke lavpris, vil jeg tro det. Tror du finner dere får i lavpris også, så det med sånne ekstra kiwi vet ikke, men det er noe så kanskje også vernier ligger i sånn porsjonspakninger, lurer på det, men litt sånn historie da, vi må jo starte der. Og dere får i gammel, og de kjemper i en hard kamp for å få den eldre. Om eldren er det, det vet jeg ikke. Men i hvert fall få den så gammel som mulig. Og de benytter jo hver anledning da, til å hekte alt som motiverer opplysninger inn på Roquefort. Det var Roquefort, så det er jo ikke snakk om at det kan ha vært en annen ost. Og det jeg skal ikke si det første, men i hvert fall en tidlig en. Som pratet ikke om Roquefort, nei, men om en ost i Galliera. Og det var jo Frankrike. Og da er vi i romertida, så jeg har noen snakket om det. Og det var Plinius den eldre, og han levde vel rett etter oppstarten av vår tid, så det heter. Han døde vel år 76, tenker jeg. Og ja, cirka det da, ikke ta meg på det. Plinius den eldre, og han skrev jo store om veldig mye om mat og hva som foregikk seg og landbruk og alle sånne ting. Og det er det flere som har gjort i romertida, det var mange som har opptatt av det. Men, og han har skrevet om en del ost, og deriblant så har han skrevet om en ost fra Gallia som var litt sånn medisinal, kraftig og medisinal i smaken, så det kan jo ha vært en blommerost i Roquefort, hevder jo selvsagt. Så skal vi jo frem til 700-tallet, der historien er kanskje nå etter hvert veldig oppterpet og kjente historier om Karl den Store, Charlemagne på vei til sitt slott i Aix-en-Chapelle, eller Aachen, tok inn hos biskopen og fikk servert blommegost og liksom sånn, ja. Den har dere hørt. Det las her nå i en fantastisk liten bok skrevet av en brite som vi kjenner godt, Patrick McGuigan, The Philosophy of Cheese, det var at noen hevda at han fikk servert kvitmuggost, det var skorp, og han tok av, men der er litt sånn forskjellige tolkninger, så jeg holder meg til Dolbys tolkning og selvsagt den katolske kirke og han som munket som skrev det, så det står helt stille, hva heter Notker Balbulus, historien som han skrev det. Så det er det. Så kanskje det der var på en måte, det er min teori da, at blåmuggosten, på en måte slags anerkjent, for blåmugg var feil. Blåmugg var ikke en ønsket ost, og slett ikke i romertida blant romerne, som var ostespisere. Og var vant med ost og ysta og brukte forskjellige typer løype og sånn, det var ikke bare kalve, geite, lamme eller kje og lamme mager, de brukte de
forska litt på det og alt fra fikens hedje til vår frues, sengestrå til, til kardon, altså en sånn tistelsaft. Så de var fram på de, altså, og brukte løype til å lage ost lenge før vi nord for Alpene. Så det var på en måte den romanske måten å lage ost på, med at man løper feltet osteproteinet, og så var det den germanske nord for Alpene, der man syrefeltet, man brukte bare melka syre til den, til den koagulerte. Og det gjør vi på pH 4,6, da koagulerer melk. Så det var noe det. Så, men hvorom allting er, Roquefort er jo kjent. Og alle har vel sånn sett et mer og eller mindre bevisst forhold til, i alle fall navnet, om ikke det har forhold til osten. Og hvor ligger så Roquefort, og det er mange Roquefort, eller mange, det vet jeg, for flere enn ett Roquefort. Og vårt Roquefort er Roquefort sur-sur-sur-sur-sur, så det heter. Og det ligger i Auvergne i sør for, nå ser jeg på et kart her, er det, sånn, som ikke dere, det er så krongelig å få lagt ut et kart. Det må jeg jobbe litt mer for å lære. Men hvis dere tenker dere helt sør i Frankrike, altså Middelhavet, Marseille, Montpellier, Perpignan, Toulouse, så kan du jo si at Roquefort ligger midt mellom Marseille og Toulouse i en slags liten sånn trekant, svak trekant, så ligger det der oppe. Vest for Avignon, nordvest for Montpellier, 2 timer å kjøre for Toulouse, da skal du nordøst over. Mykje kortere i luftlinje fra Avignon, altså da er vi sørlig på Avignon, helt sør i Råndalen, altså i Chateauneuf-du-Pape, så det er ikke så langt i luftlinje fra det vinområdet, så er det Avignon, Nîmes, der er jo, høsten 2019 var jo jeg der, spiste lunsj i Nîmes, så det er jo bare kort vei over, ikke å kjøre, for du må liksom ned til Montpellier opp igjen, og da blir det litt sånn langt. Sånn, men som kråken flyr, så først kan man si, britene med, så er ikke det så galt, det går bare ikke noen strak vei. Så der ligger det, Parc Natural de Cévennes ligger liksom nordøst for, og så er Parc Naturel Regional de L'Aubrac, ligger også rett nord da. Så så det er nå det. Da har vi plassert det. Og så er det jo sånn da med Roquefort. Det kan vi jo ta med. Jeg har 4 oster i dag. Og som dere ser så er de litt ulike. Den her, den knakk litt. Så det bekrefter bare at det er en smuldret ost. Men forrest her så har vi papillon. Den kjenner vel de fleste. Og så har vi Gabrielle Coulet. Heter det? Coulet? Ja, la meg bare sjekke. Coulet. Gabrielle Coulet. Her har vi Le Vieux Berger, og så den gamle Jetan, og her har vi Karl. Karl er vel da det eneste som er et sånn ordentlig 100% håndverksysteri, der de til og med gror muggen da på rugbrød. Og da er det enkelt som spør seg om den er glutenfri, og det er forsket mye på det, for det er mange som har spurt. Og det blir ikke mer noe gluten over fra rugbrød via blåmuggen, eller penicillin, noe fortig, så det heter. Og så er det sånn, hvordan kan det bli en Roquefort? Jeg strammet litt inn på det i det siste, fordi at det jeg strammet inn på ved siste revisjon, det var jo hvor man kan hente melka på, for det var et ganske stort område, det var nesten så det var fra Provence
i øst og til Biscaya i vest og fra Korsika. Så det har de strammet veldig inn på, slik at det nå området rundt det som heter Løvegulfen, altså Golf de Lyon, som den bukta når man kjører vestover fra Marseille og sier ned mot Barcelona. Så det jo en sånn bukt der, og den heter Golf de Lyon. Og det avgrenser der, og så går det på en måte litt sånn inn i og opp i landet, og Østermorgen nødvendigvis omfatter Roquefort, og det ligger da litt inn i landet fra kysten. Så der det du kan hente melka fra, og så trenger ikke ysteria ligge i byen Roquefort, og de flere ett ligger vel via Berger, eller Vernier, muligens Société, ligger i byen, og andre ligger utenfor. Og hva er det da som gjør at det blir en Roquefort? Jo, det er at osten, altså, et par tre ting. Så, det må være sauemelk, og det må være rå, og det må være fra sauer, altså lacon. Det en sauerase, og det må være den rasen, altså råmelk. Og så når de da har ysta osten, så må den inn i grotta i Roquefort-sur-Soulson, og den grotta heter Mont-Combalou-grottene. Det da fjellet som ligger i den byen, og der må de altså inn og mode. Men de må bare innom i 14 dager. Det er nesten sånn sin that been there, sin that bought a t-shirt. Sånn, fordi liksom, sånn, det er 14 dager må de innom der. Og da står de der på en måte i all sin nakenhet, og så blir tatt ut og modnet i en annen plass, enten det kan være hos produsenten sitt eget modningslager, eller for eksempel denne her Collet-osten, altså fra Gabriel Collet, det er den dere finner i butikken som Mons sin Roquefort. Og de har da, men Collet har laget den, modnet den i minimum 14 dager, kan dra hvor lenger, kan gå så lenger, men i minimum 14 dager, så har Mons overtatt den, fått den opp til seg, og sikkert modnet den i tunnelen sin. Og når de tar den ut av grotta, da blir den pakket i sølvpapir eller aluminiumsfolie eller hva du vil. Og det er grunnen til at Roquefort er en skorpeløs ost. Det er ikke skorpe, for at det da får ikke, når de har pakket den inn i sølvpapir, så får de ikke skorpe og grodd. Og 14 dager inni der er for kort tid til at de får utvikle skorpe. Så da vet dere det. Og hvit er den fordi at det er sauemelk, så både sau og geit er veldig hvite. Så ja, og det er vel kanskje det, og så har den jo beskyttelse. Beskyttet opprinnelsesbetegnelse, som det heter. Den har vel et AOC siden 1925, tenker jeg. Den fikk det. Og den har hatt noen sånne charter fra konger og kjesere og liksom sånn. Ikke det? Jo. Fra mange hundre år tilbake, så det er ikke det. Men på en måte den sånn offisielle som vi kjenner i dag. AOC, som vi kjenner fra Wien, har hatt fra 1925. Og så har det AOP da, eller beskyttet opprinnelsesbetegnelse fra 1996. Det var da den ble introdusert, liksom sånn. Så det, skal vi smake litt ost? Jeg har med kjeks. Jeg har med kjeks fra Fine Cheese Company. Og det er fordi at det er kjeks med kirsebær og mandler og linse. Og kirsebær er fint til ost. Har dere et kirsebærsylte som vil passe til alle mulige blåser. Og så har jeg altså en vin her, en søt vin. Jeg hadde jo ikke det, så jeg måtte nær i kjelleren min, og den er jo en annen plass. For å hente litt, ser dere så fin farge den er. Sånn blir alt det som omvendt, eller sånn. Ser dere hvor mørk og flott den er? Den er altså
Jeg skal ta på andre kamera her, så får sett litt bedre. Den på en halv flaske. Den heter Heggis Vineyards. Den fra Australia. Den årgangen 1998, så den 23 år gammel. Har leie i min kjeller uten å ha gjort noe som helst ja, den har bare leire. Og botrytis risling, altså edelråte, sånn som Saturn. Da fra Heggis Vineyards Eden Valley i Australia. 10% alkohol. Jeg tok en sjanse på den her. Og så tenkte jeg, det får gå litt til. Og den er nok liksom, den er absolutt moden. Den er jo mørkgul. Den ser nesten så den ser oksidert ut. Men det er nok fantastisk fin. Og så bare en liten halvflaske da fra Australia. 23 år. Helt vanvittig sånn. Liksom sånn. Ja. Det kan godt hende at Papillon gjør, Arved, det at de dyrker sin Roquefort, altså sin penicillin Roquefort, muggen da på rugbrød. Har aldri hørt det. Jeg har hørt uttalt da fra Karl, som gjør at de de eneste som gjør det. Men det kan jo være, Papillon er jo nå da eikt av Frankrikes nest største meierikonsern, og verdens femte største meierikonsern, overtok de for noen år siden. Så det taler jo på sett og vis litt imot, hvis ikke de har tenkt at da, vi må gå litt tilbake til røttene, det kan jo også være. Vi kan jo fort finne på det. Så jeg vet ikke, men det går jo an å forske litt på. Så for å finne ut, det er jo ikke verre enn å sende deg en mail. Man bruker å få jo svar da, som regel sånn litt etter hvert. Men jeg vet rett og slett ikke. Men bare sånn, disse 7 produsentene, bare sånn at vi vet hvem det er, altså det er Société. Det er godt mulig det er Société Roquefort i Norge, jeg har ikke sett det. Og det er ekte laktalis, så det er vel kanskje verdens største meierikonsern. Vet ikke, konkurrerer kanskje med ME, svetsiske ME. Og så er Papillon, som er nevnt. Og så er det da et kooperativ som heter Le Fromagerie Occitan. Occitan er jo nå det området i Sør-Frankrike. Roquefort ligger jo i det som i gamle dager var Midi-Pyrénées. Og så er det da familiedrevne Gabriel Collet, som er da den der som vi har, og som er merket Mons. Le Vieux Berger, som er den her. Også Vernier, som vi ikke har. Og så er det Karl, som da er den siste. Og det er de som lager Roquefort. Og så kan man si da at Société og Papillon, de lager 90% av alle Roquefort som blir produsent. Så det, mens de andre da, de slåss om eller deler på, kanskje, de siste 10% og sånn. Cirka da, jeg vil ikke ta med på det. Så liksom sånn. Men vi har litt kjeks her. Det er grunn til at de har de kjeks her, at de har, altså da, kirsebær i seg, det gir litt sødme, og et fruktbrød, og for eksempel til Roquefort, eller annen blåmuggost, som er ganske salt. Det er fint. Der har også søt vin. Selv om man i Roquefort nok kanskje kan si at du skal ha en litt sånn kraftig, tanninrik rødvin fra Syd-Frankrike. Og det har det jo. Liksom sånn. Vi begynner med Papillon. Det som kjennetegner Roquefort er jo gjerne at den er litt er litt salt. Ja, men det smaker litt uten kjeks, ja. Det er mye kjeks. Litt stram.
Det er den jo. Og det er salte og skal vi se om her, salte og blåmuggen som lager denne stramheten. Og som dere ser så, det er ganske heftig med blåmuggen inni her. Litt sånn ujevn, men det er vel sånn som skjer, så det skal ikke bry oss så mye om. Så ganske kraftig, litt sånn fuktig og blaut. Og smuldrette, det er karakteristisk for Roquefort. Selv sagt var det i dag jeg glemte å ta med papir eller serviett. Så, men ok, det må vi greie å overleve. Svir bra bak i garn. Det er da det er fint å ha et glass med søtvin. Den er blitt såpass gammel at den har mistet litt, litt mer av sødmen sin, så den ramler kanskje litt igjennom i forhold til de så kraftige gosene. Så en solterne hadde nok vært bedre, tenker jeg. Så, men, sånn er det. Ja, fin ost. Kraftig. Man har sansen for det. Det er klart, det er jo en annen klasse, en annen liga enn mange andre blommegoster som finnes rundt. Hopper vi over til Gabriel Collet, eller Mons sin. Hvor kjører den? Det er litt kjeks bak i halsen her. Her er det mindre blåmugg-setting. Her er tydelig spor etter den nåle, eller priklinga, så rett jeg. Det ser ikke vi så godt på de andre. Den kan jo være tilfeldig. Se litt her på Carl sin. Men her var det veldig tydelig. Se ikke noe på. Her var en helt annen smak. Ikke så salt, ikke så kraftig. Vesentlig mer sødme. Mykje mildere. Ja. Veldig allerede i grunn. Jeg må prøve den på et kjekse, hvordan det blir. Her så. Vi skal bruke sånn kniv. Kanskje ikke den kniven som er for blommegostaven der. Ja. Det var en veldig fin kombo. Ja. Det var det. Så vi hopper videre til Bjørberget. Den er fra Galopé. Papillon har kjøpt på fromagerie, Carl har kjøpt på fromagerie, Mons eller Collet har kjøpt hos gutta på haugen, eller mathallen da. Og Le Vieux Berger har kjøpt hos Galopin. Det er den vi synes det best. Det må vi få lov til. Her var det veldig lite blåmuggsetning. Overraskende lite. Hvis dere ser her, nesten ingenting. Der var den. Og ikke her heller. Så det var jo litt sånn underlig. Den ligger litt her da. Så, utrolig mild. Ikke så salt.
med litt sånn kremet. Det er jo alle sånn kremet i munnen. Noen nytelse å spise. Det var fin sødme. Blir ikke overstyrt av saltet. Kraft, den har litt sånn kraft å fylle tilbake i gana, så den har det etter hvert. Så det skal den ha. Ja. Ja, det var godt, men den var kanskje litt sånn litt mildere enn jeg hadde forestilt meg. Sånn, så jeg vet ikke, jeg skal si at det var litt nedtur, men det var kanskje litt sånn vel alvorlig, ja. Men den var på en måte den minst roquefortete av de. Så det skal vi gå til Karl, da. Karl. Det som er å si om Karl er i hvert fall at, det sa jeg kanskje, det eneste som er helt 100% håndverksbedrifter, alt er, ja, kanskje ikke, men jeg sikker på de rører noe mekanisk i ystemelka. Uten å skulle disse de andre, men jeg må innrømme at Karl er min favoritt. Det er det. Nå er det mulig at når jeg har spist tre før, og vent garen til litt salt, så fremstår den ikke så salt som den normalt gjør. Men den er skarp. Den sitter godt bak i, helt bak i garen, bak i halsen. Merker det fint. Den er jo en fantastisk ost. Synes du det? Ja. Jeg synes det er godt. Jeg synes for så vidt alle er gode, men jeg må innrømme, jeg holder en knapp på den her. Kanskje det tar litt tid å vende seg til, for den er ganske kraftig. Men det er jo lov å bare trene det. Ja. Jeg fikk litt sødmen her også i kjekset, så var det en fin kombinasjon. Den har jo ikke nødvendigvis samme sødme som en del av de andre har. Men den har en fantastisk kraft og er ganske salt. Så jeg synes det er flott. Liker den veldig godt. Det er liksom sånn, det heter jo blåbærost. Og de er jo ikke så veldig blå da, når jeg ser ned på det. De er jo vesentlig mer grønne enn det de er blå. Så kan man si at det grønne går igjen litt over i blått. Altså det er beslekt, sier han som er rødt grønt fargeblind. Så det her har jo ikke noe greie på i det hele tatt. Men blå er de nå ikke. Disse muggen her, det er jo ikke blå muggåra, det er jo mer sånn persille setting, altså med litt sånn mer sånn duska. Det er derfor enkelte blåmuggoster heter persilde. Det er for eksempel en veldig lik roquefort som blir laget rett utenfor området for roquefort som heter persilde mansieux. Det er en fin ost. Den er på en god dag like god som roquefort, men det er ikke billigere fordi at den har ikke beskyttelse. Du kan ikke ta ut samme prisen, så sånn er det. Så men en dag så må jeg vel greie å finne veien frem til roquefort sur solson. Og klage, eller gikk navnet litt lettere. Og Mont Combalou-grottene, der kan man besøke og gå på omvisning og liksom sånn, altså det
ganske kommersielt. Ja, eller i hvert fall det er åpent, så man kan gå inn der og få omvisning og kjøpe et handelost og smakost og kose seg og sånn. Jeg vet ikke hva slags by Roquefort er, så om den er koselig eller om den er industriaktig, det kan du godt gjøre. Så men det er i hvert fall et fantastisk område, der det er mye mat og mye flotte landsbyer og mye som skjer og mye ost, så annet enn en blåmuggost, selv om du har en del av det også, så det var reklamen for det. Når en gang kan få lov til å reise på tur igjen, det får vi håpe skjer. Så det, sånn, men det var nå det, og det var Roquefort, og så neste torsdag, da tenkte jeg at vi skulle komme tilbake til Norge, for nå ser jeg jo, og jeg har ikke smakt noen av dem enda, men jeg ser jo at de norske geitostene skjer, for den har kommet. Jeg har fått to av dem, som jeg vet om, og det er Kubosten og Lille Aske. De er nå på markedet. Ganske tidlig. Så, men ok, sånn er det, det gjør jeg nå, så det blir spennende å smake. Så neste vike så tenker jeg at vi skal gjøre det neste torsdag. Så da er det vel et glass Sauvignon Blanc eller et eller annet slikt. Jeg så at det ble anbefalt Sauvignon Blanc fra et eller annet dog i New Zealand i dag, som var veldig god, kanskje vi skal prøve det. Det er ikke sikkert, det er litt sånn konservativ det her. Det er ganske sånn sprø og spenstig når det gjelder vin på litt andre områder, men det her er litt sånn spenstig. Men ok, vi har bikket halvtime, er på 10 år under av. Neste torsdag, norsk chèvre. Lille Aske og Kubost, og så møtes vi da. Ha det så godt!